Hvorfor er det spennende å jobbe i Veidekke? For det første så er det veldig mye som skal bygges fremover da. Og hvis du jobber i Veidekke så får du være med å bygge fremtidens samfunn. Bærekraftige løsninger, grønne, smarte bygg. Og hvordan jobber Veidekke med digitalisering og teknologi? Siden det skjer jo veldig mye nå i disse dager. Ja, det gjør det. Det som er litt morsomt er at du er jo, driver med Minecraft og sånne saker. Vi kommer jo fremover nå til faktisk å bygge virtuelt først. Digitale modeller. Men så skal vi faktisk bygge det fysisk etterpå. Ja. Og etterpå det så skal vi drifte det i den digitale tvillingen. Da bygger vi inn fysiske sensorer i bygget som gjør at du får lavere kostnad med, og det er mye smartere energimessig. Så det her, vi går liksom fra det virtuelle inn i det fysiske tilbake til det virtuelle, og det blander seg sammen, og det er ganske spennende. Er det flere jenter som kommer inn i dette yrket nå enn det var for 5 år siden? De jentelærlingene vi har rundt omkring er ofte 2 til 3. Ja. I Bergen har jeg lyst til å fortelle om, for jeg snakket med Oda, som er trainee i dag. Ja. Og der har vi flere jenter, både ferdige fagarbeidere og lærlinger. Og Sofie, hun fikk faktisk 3 valg hvor hun ville være, og hun valgte Veidekke fordi det er et miljø der flere jenter. Og så har vi Anne, som er rå styrkeløfter, og jeg har lyst til å gi en liten shout-out til henne, for hun har en Instagram-konto som heter This is going on. Og dere får følge med der. Dere får gå inn og se på, for der ser man liksom fra hverdagen hennes hvordan det er å være yksarbeider i Veidekke. Det er ganske kult.